Thank you.
Har du ypp? Deilig! Deilig! Hvordan gikk kampen i dag? Nei, veldig fornøyd med resultatet. Jeg fikk to fine mål og ja, veldig fornøyd. Årets høydepunkt for herre tre på Volda, altså. Gutta leverer utmerket i dag, rett og slett. Så jeg glimrer han fornøyd, og det er en velfortjent seier.